Arne Zachariasen, du så høvdsverstor her og GF-svalen. Hva er det du tar inn løgglåder bort her fra standa scenen og presenterer Balkaner? Ja, det faktisk som festivalgest. Jeg har pleier at jeg gjør forskjellig annet av GF-svalen, men jeg har slått en bære at presentere Balkaner og større ball. Og det noen særlig fyrrøgning til gest og Arne først av scenen? Ja, altså, man må ikke kjenne alle Balkaner. Men det gjør det Sindre Aron. Jeg Sindre en nerd på Tammatan. Men faktisk ikke ordentlig. Jeg må huske sånn at det gjør det enn hva skal man si av Sindre, men annars ikke nek morgen også. Er det nekker særlig bakgrunn til å glede deg til at ja, presentere her AG? Ja, det er nekker bakgrunn. Altså Spleen United, som betyr mildt. Spleen blir mildt. Og jeg har en øyelig, jeg vet ikke om øyelig stått hjemme, men en personlig søv om mot mildt som skadde nøyene som konservator, og ble et samordnet mildt Spleen United. Men det finner jeg ut, ja. Og hvert vil du at vanta av Arna, vil du ha noe særlig tutt som du presenterer? Jeg vet ikke, bedre som jeg har paddelt noen. Man finner ut av det, ja, det stemmer grunn og alt det. Det er ikke reellig, jeg har jo ikke nok så.